ett minutt igjen til start. Ett minutt igjen. Thank you.
Mats, du har løpt med kamera gjennom massene her. Hvordan bakken? Jeg vet den. Jeg har bratt. Hva hadde du for tid? 16.13. 16.13, det en veldig bra tid. Var det, fikk du, da fikk du ikke tid til å nyte så mye, kanskje? Nei, det var ganske vondt. Ja, det en fin løype. Ja, det bra. Mats, også på 16.13, det Thank you.